Da vil jeg få lov å ønske alle velkommen hit til Tyholmen Hotel. Det hyggelig at det så mange som har møtt opp. Møtet i Norges Forsvarsforenings regi, og jeg heter Christian Bugge-Hjort. Jeg generalsekretær i foreningen, og jeg skal forsøke å lede oss gjennom dette møtet. Og jeg vil også ønske velkommen til alle dere som følger oss på nett. I fjor var vi 4,500 faktisk, så dette går utover det ganske landet, og det veldig hyggelig. Vi også veldig glad for at vi har klart å samle så mange fremstående forsvarspolitikere hit, her i Arendal. Og vi også veldig glad for at også du, Janne Haaland Matlari, professor fra Universitetet i Oslo, vil innlede, og at du også har funnet veien hit til Arendal. Og da vil jeg gjerne presentere panelet. Jeg kan begynne med deg, som vi begynner fra venstre. Navarsete, Signe Navarsete fra Senterpartiet, stortingsrepresentant. Anniken Huitfeldt i midten, hun leder for utenriks- og forsvarskomiteen. Og så har vi ikke minst forsvarsminister Frank Bakke-Jensen fra Høyre, og stortingsrepresentant Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet. Så da skulle vi være fulltallige i dag og gå over på tema. Tema i dag altså da NATO. Vi kan si vårt forhold til NATO, og ikke minst NATOs forhold til oss. NATOs aktualitet har alltid vært i støpeskjeen. Og i dag, med den skjerpede tonen som vi opplever internasjonalt, det ekstra viktig at NATO virker, både politisk og militært. Stort sett så har jo temaet vært om vi kan stole på NATO, om de vil komme til hjelp, om vi skulle trenge det. Men det like viktig at NATO kan stole på oss. Kan NATO det? Oppfyller vi kravene? Det blir et av spørsmålene i dag. Det også et spørsmål om alliansen innrettet slik den skal, med sine 29 medlemmer, med høyst ulike interesser. Det så stor uenighet og splittelse innen NATO, at det grunn til å tvile på dens berettigelse? For å innlede om dette har vi da, som sagt, invitert statsviter og professor Janne Haaland Matlari fra universitetet og fra Forsvarets høyskole. Hun ikke akkurat den som holder tilbake. Hun kjent for å ha klare meninger i forsvarsdebatten. Og vi har litt over en time til rådighet, så da overlater jeg ordet til deg, Janne. Vær så god. Ja, tusen takk. Det betyr ikke at jeg skal holde på en time, da. Forsvarsminister, stortingsrepresentanter, mine damer og herrer, takk for invitasjonen. Det jo vanskelig å komme seg til Arendal, og det har jo litt med forsvarspolitikk å gjøre. Sørlandsbanen ble lagt i Indre Agder i 1938, delvis for å unngå at det var lett tilgjengelig troppetransport på kysten, i tilfelle invasjon. Og den invasjonen kom jo da 2 år etterpå, så da kan man jo si kanskje jernbanepolitikken den gang var veldig fremsynt. Det aside, jeg skal prøve å presentere 3 paradokser ved norsk NATO-politikk, og jeg går rett løs på det første. Europa kjenner ikke sin besøkelsestid. Nå forlanges det byrdefordeling. At vi europæere gjør mer, også Norge. Den amerikanske ambassadøren til Oslo, Braithwaite, har en kronikk i dagens VG, hvor han veldig høflig, tydeligvis oversatt veldig amerikansk høflighet, veldig sånn diplomatisk artikkel, samtidig som det soleklart budskap, dere må betale mer. 2%, hvor blir det av den? Og det som saken jo at NATO oss. Det medlemslandenes betalingsvilje, men også risikovilje. Byrdefordeling består jo av risikovilje. Å ta tap hvis man må det, hvis man taper, har tap i kamp. Altså risikovilje, kampvilje og betalingsvilje. De to tingene. Og risikoelementet har blitt veldig vesentlig ettersom NATO har gått ut i operasjoner, ikke bare avskrekker som i den kalde krigen. Så Trump, som veldig mange sterkt kritiske til med veldig gode grunner, han har rett i dette med 2%. Det et selvpålagt mål. Og paradokset da at europeerne, som veldig avhengige av USA,
selv om man misliker amerikansk politikk, så er vi altså militært veldig avhengig av USA. NATO er ingenting uten USA. Hvorfor er man så sen med å innfri denne veldig viktige 2%, når vi har en amerikansk president som ikke ser seg tilbake om han går ut av internasjonale organisasjoner, avtaler, det multilaterale betyr lite for ham. Han er opptatt av transaksjonen. Og når Brexit nå blir en realitet, så ser vi også at britene legger seg enda mer mot det transatlantiske, mot USA. Og Norge er jo da veldig avhengig av britene og det amerikanske. Så for Norge så er det jo da et paradoks at vi ikke på en måte er klarere i betalingen av denne billige livsforsikringen, kunne man si. Og vi ser også at EU og Europa ikke utvikler noe alternativ, man kunne si strategisk. Kunne jo tyskerne skaffe seg atomvåpen, kunne tyskerne bruke mye mer på forsvar, kunne tyskerne avskrekke. Men i det siste eksempelet med Gulf-operasjonen, så er det altså tyskerne som ikke vil sende noen skip, fordi dette kan bli farlig. Man vil kunne ha en observatørstyrke. Så hvis liksom du kan se stygt på Iran og tro at det gir effekt, så kan jo det være et poeng, men ellers ikke. Så her er det et paradoks, og også at den norske hæren er del av den tyske brigaden i det tysk-nederlandske korpset. Er det ikke bedre da å ha også her integrert mye mer med britene i for eksempel JEF, som er en britisk ledet brigade? Paradoks nummer to. Artikkel 5, som alle snakker om som liksom God himself. Artikkel 5, det er jo ingen som er opptatt av internasjonale avtaler og har finlest dem, men alle har hørt om denne artikkel 5 i NATOs traktat fra 49. Artikkel 3, det er jo også en vesentlig paragraf der som sier du må selv forsvare deg selv i den grad du kan. Så artikkel 3 sier at det nasjonale forsvaret, det blir ikke liksom mindre viktig fordi du er med i NATO. Så hvis ikke USA ser seg tjent med artikkel 5 for alle disse 29, hvor de fleste er nok så mye av gratispassasjerer i dag, så vil kanskje NATOs artikkel 5 etter hvert bli mindre aktuell. Vi ser tydelig at Trump vil ha partnerskap. Det er et partnerskap med britene, det går tilbake til 49, det var Churchills special relationship. So special that only the British had heard about it, sa Helmut Schmidt en gang. Det er special relationship med oss, vi har jo US Marine Corps, øremerket for Norge. Det er med Polen, nå skal det flyttes minst 1000 soldater, kanskje fra Tyskland over til Polen. Det er med Romania, som har en missilbase, etc. Og med danskene. Så altså partnerskap. NATO er en plattform for partnerskap. Og strategisk kampkultur, inkludert risikovilje, har jo kun briter, franskmenn, dansker, nordmenn og nederlender og polakker. Pluss balterne, men de har ikke mye forsvar å stille med. Så studier av dette med vilje til å ta risiko i kamp, vil jo si at storparten av NATOs land ikke har den. Hva da med å få holde amerikansk interesse i Europa? Da vil jeg jo si at vi er nødt til å tenke på denne evnen til å ta imot styrker, til å utruste styrker, til å holde Finnmark. Det er en artikkel i DN i dag om det. Hvor mange må falle for at Finnmark skal få unnsetning. Ganske, kan man si, lite nyttig å sette et tall på det, men altså det er helt klart at det norske forsvaret må være i stand til å motta styrker, til å motta fly, til å beskytte fly, og så videre. Så det er veldig viktig. Forholdet til USA er ikke blitt mindre viktig, men mer viktig i den senere tid under Trump. Paradoks nummer tre. Det er jo risikoviljen og avskrekkingen, INF-avtalen. Den avtalen er nå historisk. Den er historie. Den var historisk, den er blitt historie nå i august. Det betyr at mellomdistanseraketter med atomstridshoder kan utplasseres i Europa. Det er Russland som har
brutt den avtalen over lang, lang tid. Amerikanerne har nå ga et ultimatum til russene om å fjerne disse våpnene. Det har ikke resultert i noe. Og man får da et egentlig ganske stort europeisk problem. Men paradokset er at det er kun amerikanerne som er opptatt av det, som snakker om det, som diskuterer det. Det er som om det ikke er vårt problem. NATOs basis er jo avskrekking. Avskrekking er subjektivt. Når Putin blir redd for å gjøre noe, for ikke å prøve seg, eller en annen makt, om det skulle være det, så har vi effektiv avskrekking. Kjernespørsmålet det er, var du skremt nå? Det er Kirkvågs sketsj, som den kanskje husker, han naboen i Inntrøndelag prøvde å skremme han. Og det interessante er da at kjernevåpen er jo kjernen i avskrekkingen. Så er det mye annet i tillegg. Men europeerne er veldig lite opptatt av dette. Drar man til USA, så snakkes det bare om, nesten bare om kjernefysisk avskrekking. I Europa er det veldig lite. Og i lang tid var det jo norsk politikk under Stoltenberg. Tidligere regjering her var det jo veldig liten interesse for disse gamle våpnene som NATO fremdeles har, legacy-våpnene. Og man sa ofte da at NATO er så lite opptatt, europeisk NATO, av kjernevåpen, at NPG, altså NATO Nuclear Planning Group, det betyr, det står for NATO Plays Golf. Så nå burde det være en akutt interesse i europeisk politikk for hvordan man skal håndtere verdens eller avskrekkingen i Europa etter INF. Men igjen så er det jo amerikanerne som er opptatt av det, ikke europeerne. Og det er noe med perspektivet, ikke sant? At det er ikke vi, det er som om forsvaret ikke, forsvaret Europa egentlig er amerikansk anliggende. Og det skriver Braithwaite skriver i Dagens VG da, at det kan ikke være slik at forsvaret av Europa er viktigere for USA enn det er for europeerne. Så helt til slutt, i morgen starter Russland skarpe øvelser rett utenfor norsk territorialgrense på kysten. Dette er unødvendig provoserende fordi disse øvelsene burde og kunne vært holdt langt til havs, langt lenger nord. Dette er også en måte å teste da, norske reaksjoner på. En kollega i Oxford, som er militærhistoriker, han sier, kan dere ikke gjøre som kineserne, sende ut noen gamle fiskebåter og se om russerne tør skyte på dem? Men vi bør jo antageligvis ikke drive titt for tatt testing av russerne, fordi vi er en småstat. Vanskelig å håndtere, men en konklusjon er veldig tydelig, at dette er jo en type testing av hva vi gjør og hva NATO gjør. Så russerne er flinke med sin politiske bruk av militærmakten. Vi er veldig uvant med det, for vi har vært i dyp fred siden 1990, og før det var det et sånn stort scenario som Norge ikke hadde en aktiv egen politikk i, men var en del av nordområdet. Så jeg vil bare avslutte med å si at byrdefordelingen i vår tid er ikke bare penger, selv om penger er viktig, det er altså risikovilje, og i avskrekkingen er jo risikoviljen til å stå imot, til å slåss hvis man må, det er jo det som avgjør om avskrekkingen er vellykket. Nassim Talibs siste bok, Skin in the Game, sier mye om dette. NATOs medlemmer må ta risiko selv for å kunne dele og nyte godt av at andre tar risiko på deres vegne. Takk. Tusen takk skal du ha, Matlari. Det er mye å gripe tak i her, og det skal dere få anledning til i tur og orden. Men jeg har lyst til i utgangspunktet å ta utgangspunkt i dette med artikkel 3, som du nevnte, og dette paradokset. Og det er jo slik da at artikkel 3 forplikter alle til å kunne forsvare seg selv. Paradokset er jo at det er veldig mange land da, i Europa og også Norge som viker tilbake nettopp for for denne selvpålagte byrden da. Vi er jo fortsatt langt fra 2%-målet som vi selv har vært med på å erklære i Brussel. Og vi er ikke engang i stand til å ta imot alliert hjelp, blir det sagt, fra Forsvarets operative hovedkvarter. Og da er jo spørsmålet da, litt spissformulert, hvor lenge kan dere som politikere være villige til å leve med en sånn situasjon?
Frank Bakke Jensen, jeg spør deg først som forsvarsminister. Ja, for det første så jeg uenig I beskrivelsen din av den situasjonen. Det sånn at det en erkjennelse, og det et grunnlag både for den langtidsplanen vi inne I nå, og det liksom et premiss I den kunnskapsdelen vi har lagt som grunnlag for den neste langtidsplanen, at det å forsvare Norge, det gjør vi med to pilarer. Det ene det et troverdig nasjonalt forsvar, det andre det vårt medlemskap I NATO. Så det en diskusjon om vi oppfyller alle ønskene fra NATO. Det viktigste vi gjør, det jo at vi bygger et forsvar som etter hvert gjør det. Så det også sånn at spørsmålet inn her kan vi stole på NATO? Og spørsmålet da jo om vi kan stole på oss, for NATO altså ikke dem, det oss. Og jeg mener det foregår en veldig god utvikling I NATO-samarbeidet. Det at har opp I seg en annen sikkerhetssituasjon. Man endrer kommandostruktur, man rullerer planverk, man tilbake til det gamle oppdraget som var å forsvare kommunikasjons- og forsyningslinje over Atlanten. Det øves og bygges samarbeidsmodeller innen de NATO-systemet som utvikler mange gode kapasiteter. Jeff var nevnt, nå ikke Jeff, han en styrke som står oppsatt med styrka. Det et konsept der man blir enige om at man skal kunne delta med styrka til forskjellige oppdrag. Tyskland aktiv, Frankrike aktiv. Det nordiske forsvarssamarbeidet har utviklet seg enormt de siste årene, rett og slett for at vi nå enige I Norden om at en krise neppe vil treffe bare ett nordisk land. Realiteten at det vil treffe flere. Vi samarbeider nordisk-baltisk på en veldig god måte, og vi samarbeider I det som heter Northern Group, som også en god match. Sånn at jeg mener det utvikles veldig godt, mye godt forsvarssamarbeid I NATO-sammenheng. Det alltid noe å sette fingeren på, men som Jens Stoltenberg sier, NATO har jo aldri vært en nikk-klubb. Det har alltid vært motstridende interesser når det så mange land som diskuterer noe så alvorlig som hvordan vi skal forsvare oss. Men det altså en forsvarsallianse som hittil har vist seg veldig suksessfull. Navarsete, vær så god, etterpå Huitfeldt. Ja, vi har jo hørt forsvarsministeren si de samme tingene nå, både her I flere debatter og tidligere. Det nye nå at det kommer rapporter fra andre hold og utsegner fra andre hold, blant annet en FFI-rapport. Og vi hører også at forsvarets hovedkvarter og andre innenfor forsvaret veldig tydelige på at vi har jo ikke et forsvar I dag som utholdende nok, og som heller ikke kan oppsettes til å forsvare landet I tilfelle det behov for det. NATO forventer jo mye mer av oss, og da snakker ikke vi bare om 2% som liksom en sånn tal, men de forventer jo at vi skal stille med kapasiteter til NATO, men de forventer også at vi skal kunne stille med kapasiteter hjemme. Og når vi vet at blant annet Hæren I en helt annen forfatning, vi har 2 bataljoner som tilfredsstiller NATO sine krav, mens vi egentlig skulle hatt 6. Det betyr at hvis vi skal ta imot altså for det første hvis vi da skal videre inn til NATO da, og være at en del av vår her skal være en annen plass som man nå for eksempel så har vi altså ikke nok vi har ikke en robust nok her til at vi også I tillegg kan være forsvaret I nord og ta imot allierte styrker altså det, så får vi F-35 og det viktig og veldig bra selv om, at vi får også en, selv om NATO også veldig bekymret for den duppen som blir akkurat gjennom den tiden vi skal motta de flyene. Vi får nye ubåter selv om de får få, så det bra og det blir gjort veldig mye bra av de folk som I forsvaret men rammen de har å jobbe under alt for trange og det kommer jo fra flere og flere hold Det gjort undersøkelser blant de som arbeider I forsvaret. Trivselen går ned, stresset går opp, fordi at de får flere oppgaver, og en langt, langt færre menneske. I Hæren det 800, og vel så det færre. I Sjøforsvaret det vel 600 færre enn det var I 2013, og I Luftforsvaret det ca. 150 færre. Det folk som hadde sitt daglige virke og jobbet I forsvaret. Så artikkel 3 om å hjelpe oss selv,
Vår Herre hjelper den som hjelper seg selv, heter det, og jeg tror det samme gjelder NATO. Altså, vi er nødt til å styrke forsvaret, og det sier jo alle som har faktisk noe å si i forsvaret, og da blir det litt vanskelig å forholde seg til en forsvarsminister som gang etter gang sier at den langtidsplanen en har, vet ikke, den bringer oss der vi skal være, når en heller ikke oppfyller, eller altså den går bort fra 2%-målet med den langtidsplanen, og ikke greier å oppfylle engang det som Arbeiderpartiet og regjeringen gjorde vedtak om. Så jeg synes det er ganske fortvilende å få så motstridende meldinger som vi nå får fra forsvarsministeren på den ene siden, og fra fagmilitære på den andre siden. Og fra NATO, der jeg sitter i NATOs parlamentarikerforsamling sammen med Christian Tybring-Gjedde, og der vi selvsagt diskuterer også dette på parlamentarisk nivå. Hvitfeldt. Så hvis vi ser på norske forsvarsutgifter sammenlignet med andre NATO-land, så lå vi på 7. plass i 2012, på 10. plass i 2016, og nå på den siste statistikken så lå vi på 13. plass. Så sammenlignet med de andre NATO-landene, så bruker vi mindre på forsvaret, så vi øker mindre. Så det er en veldig alvorlig situasjon. Fordi at skal vi forsvare oss selv, så er vi også avhengige av å opprettholde målene om økte forsvarsutgifter. Det er et poeng jeg synes er verdt å legge til i Matt Laris innledning her, for hun har også skrevet en artikkel om at det å forsvare seg selv, det henger også sammen med å stille opp for alliansen andre steder. Så hvis vi kan si at det å forsvare Norge i en eventuell krise, det handler også om at vi for eksempel stiller opp i kampen mot ISIL i Irak. For det er det mest akutte for veldig mange av NATO-landene i sør. Så det mener jeg er en veldig sterk sammenheng. Og så tror jeg det er veldig farlig å lulle seg inn i en virkelighet med at det er noe alternativ til NATO eller alternativ til USA. Vi er helt avhengig av dem for å forsvare våre enorme havområder. Men så er det jo også slik at de norske enorme havområdene, det er også selvforsvar for amerikanerne. Så dette er en flanke. Det er ikke bare solidaritet å stille opp der for amerikanerne, det er altså deres egen interesse. Så vi er helt avhengig av NATO-samarbeidet. Det du egentlig sier er at vi uansett alltid vil være en del av et storpolitisk spill. Ja, men vi er nødt til å takle en konflikt selv. Og det er jo det som er hele tiden dilemma i norsk forsvarspolitikk, at vi må ikke komme i en situasjon med en krise som er for stor for Norge og for liten for NATO. Så det er hele tiden dilemma som vi står oppe i, men det er klart at når vi er det eneste NATO-landet med grense til Russland som ikke bruker 2%, så legges det merke til, og det var slik at amerikanerne, de kritiserte noen land, og da var Norge blant de som fikk et brev fra amerikanerne. Og så mener jeg, det henger ikke sammen med Trump, det var et vedtak som ble gjort under Obama, og som vi var med på, og det er en ny sikkerhetspolitisk situasjon, som gjør at vi har all egeninteresse av et sterkere forsvar i tida som kommer, og vi har spesielt behov for store investeringer i personell, og ta igjen veldig mye av det tapte i Hæren, hvor man har utsatt investeringer i årevis. Det er nok riktig at vi er jo ikke fornøyd med forsvaret, og vi er ikke fornøyd med den, kan du si, den nivået vi ligger på nå i forhold til å finansiere forsvaret. Men det skal jo også være sagt at den nåværende regjering har jo gjort et veldig løft av de senere årene for å øke bevilgningene til forsvaret, og at vi er i gang, da kan du si, med store investeringer da, i forsvaret. Ja, men altså, forskjellen er jo at det viktigste årsaken til at vi bruker mer penger på forsvaret er jo kampfly. Og det er vi jo enige om. Det er noen partier som er mot det, de sitter ikke her. Men det har det vært ganske brei enighet om på Stortinget. Det er den største investeringen noensinne. Største innlandsinvesteringer. Så det er den viktigste årsaken til at forsvarsutgiftene øker. Og det er det enighet om. Men det er et problem at sammenlignet med andre NATO-land, så rykker vi nedover i klassen. Vi dumper i NATO-klassen. Og det er et veldig feil signal for et land som Norge, som er så avhengig av alliansesolidariteten på grunn av våre enorme havområder. Matt Lari? Ja, jeg bare liten kort kommentar. Altså, det er jo vel verdt å legge merke til at den amerikanske ambassadøren går ut med en lang kronikk om dette i dag, fordi vi vet jo alle at det kommer sånne brev som ofte er litt sånn arm-twisting brev, liksom, vi forventer og sånn, men det tar man ikke ut i offentligheten. Men i dag er det da han har vel ikke skrevet noe som dette tidligere,
Og den amerikanske ambassadøren I Berlin, Greenfeld, som så mislikt I tysk politikk som noen kan bli, tror jeg. Særlig sosialdemokraterne har sagt han bør være non grata, bør dra hjem. Han sa også for et par dager siden at hva skal vi med 52 000 amerikanere I Tyskland? De kunne vi jo for eksempel flytte til Polen. Så altså den tankegangen jo veldig logisk ut fra en sånn vi bidrar og dere bidrar transaksjonslogikk. Og det må vi være veldig klar over at det appliseres nå også på Norge. Litt replikk derfra, så kommer det. Jeg ble veldig overrasket over det som stod I VG I dag. Det må jeg si, for det ikke lenge siden jeg hadde besøk av Braithwaite på mitt kontor. Og da diskuterte vi hvordan han kan nå fram til politikere. Fordi at han følte at Senterpartiet var det første partiet som gjorde vedtak på vårt landsmøte om at vi skulle nå 2% I 2024. Så følte jo de andre partiene etter. Ikke sant? Alle vi som sitter her har partivedtak på det. Og det var han veldig klar over. Og det var hyggelig å komme på Stortinget og møte folk fra de ulike partier. Men så hadde han jo også noen sett en statsminister som han prøvde å få I tale. Og da var det stopp. Og så ga han noen råd om det også. Men det som han da sa, at han ønsket jo ikke å gå ut I offentligheten. Men det han har gjort, og det betyr at han føler virkelig at han møter veggen med dagens regjering. Det jo det dette uttrykk for I dag. Ja, forsvarsminister. Ja, det Liv Signe, det sikkert hyggelig at du har den amerikanske ambassadøren på ditt kontor. Det også sånn at den amerikanske ambassadøren har hatt jævnlige møter med den norske statsministeren. Den amerikanske ambassadøren har også vært på mitt kontor. Og den amerikanske ambassadøren har ringt meg 3 ganger sånn at vi kunne lese igjen den kronikken han hadde I dag, for at han hadde lyst til å sende den ut. Det skjer I full offentlighet mellom gode venner. Det ikke noe problem. Det jo ikke ukjent at USA legger press I forhold til det med 2%. Vedtaket jo 2024, og vedtaket fra Wales tresidig. Det handler om 2%. Det handler om investeringer på minimum 20% for at man skal modernisere forsvaret, og det handler om kapasiteter som tjener fellesskapet. Jeg møter jo noen fra NATO her også. Og det altså ikke sånn at vi blir spøttet og spottet på der nede. Vi gjør en formidabel innsats for NATO som setter stor pris på, også av USA. Det her handler om mer enn prosentregning. Og premisset for den langtidsplanen vi inne I nå, det å øke forsvarsbudsjettet. Premisset for det neste, det å øke forsvarsbudsjettet ytterligere opp mot NATO-forpliktelsene. Og så det et mer komplisert bilde enn det man ser. Vi har gjennom den FFI-studien som kom nå sett at bare den aktivitetsøkningen vi har siden vi vedtok langtidsplanen I 2016, så har vi over en 25-årsperiode legget på oss en kostnad på 70 milliarder kroner. Vi seiler mer, flyr mer, og vi må være mer til stede med landmakten nå. Rett og slett for at sikkerhetssituasjonen rundt oss endrer seg. Vi tar høyde for det her. Vi legger en ny plan. Forsvarssjefen tydelig på at vi må være mer robust. Vi har respondert og sagt ja, vi skal være mer robust. Men det ikke noen sånne avpåbrytere. Det å bygge forsvar, det tar tid. Det går fort å bygge ned, tar tid å bygge opp. Men vi også I god gang med å bygge et moderne forsvar som tar oss inn I fremtiden. Og nå, møteleder, må du gi Christian Tybring-Gjedde ordet før han Ja, det kommer nå. Tybring-Gjedde, vær så god. Det tok 32 minutter, men okay, jeg pleier ikke å være så tålmodig, men jeg var det en gang. Det ble sagt at alle opptatt av å komme til 2%-målet. Det fordi at vi I dette forumet her. Der ute det ingen som opptatt av 2%-målet. I hver debatt du kan gå her ute, så de opptatt av seg selv. Og det også selvsagt også på et statsbudsjett, så det ikke sånn at det ligger 15 milliarder kroner klare der til å bruke på det for 2%. Her inne gjør det. Men da må du også peke på hvor du vil kutte de 15 milliardene for å få det til. Og det jo det som det vanskelig med å komme til 2% over tid, å komme opp dit. Men da har altså regjeringen levert noe litt etter litt, og så kommer man kanskje ikke til 2% innen 2024, men etter hvert så kommer man til 2%. Det sånn man må gjøre det, men det jo ingen som tror at man skal få en 15 milliarder ekstra ved neste statsbudsjettet og komme til 2% sånn. Det vil være stor motstand mot. Og jeg skulle likt å gå til det møtet her ute, eller den debatten her ute, hvor noen sier at vi kan ikke kutte litt her. Og så blir vi enige om at nå kutter vi litt på statsbudsjettet her, så vi kan putte penger på forsvaret. Det ikke sånn det fungerer, det en kamp om de pengene hele tiden, og så bruker man det så godt man kan innenfor for rammen. Og ingen av de andre partiene har disse pengene heller. Men selvfølgelig lett å klage, og jeg klager både I opposisjon og litt I posisjon, for å si det sånn. Men jeg tror vi skal være helt tydelige på det. Og så var spørsmålet,
kan vi stole på NATO, kan NATO stole på oss? Vel, nå altså NATO i ferd med å bli 30 nasjoner. Merket det kanskje når jeg leder Norges delegasjon til NATOs parlamentarikerforsamling, og da merker man det at vi har, nå har vi mistet naboen vår. Vi hadde Nederland som nabo, alfabetisk. Og vi har alltid hatt god kontakt med Nederland, nå har vi fått Nord-Makedonia. Litt annerledes, men det er liksom en slags symptom eller symptomatisk for utviklingen i NATO, at det blir så mange nasjoner som skal på en måte være felles, og det blir stadig flere språk, det blir stadig flere kulturer, og som om da i en krigssituasjon skulle samarbeide, det tror jeg blir veldig krevende. Jeg tror det blir veldig krevende, og vi har ulike interesser som også er en del av innledningen her. Vi har ulike interesser, det er veldig få av NATO-landene nå etter hvert i sør, som har veldig stor interesse opp nord. Så det vi må se på er utenrikspolitikk først og fremst. Hva er intensjonene? Hva er intensjonene til Russland? Og den dagen Russland eventuelt skulle ha en, etter Putin for eksempel, vi vet ikke hva som kommer da, skulle ha en intensjon eller ønske å gå over grensen inn i Norge, så tror jeg det ville være av en grunn til en stor konflikt et annet sted. Rett og slett for å binde opp NATO-styrker og NATO-materiell og NATO-utstyr opp nord, mens de kanskje konflikten foregår et helt annet sted. For eksempel i Tyrkia eller lenger ned i Midtøsten, da får vi et problem, men da blir det en global, det blir en global situasjon. Det er jo ikke sånn at det blir en krig i Nord-Norge og så går børsen oppover som før og alle handler som før. Det ville være en stor global hendelse som vil få konsekvenser for absolutt alt om Russland skulle rykke inn i Nord-Norge, uavhengig av hvem som kommer og hjelper oss. Og den dimensjonen der synes ikke jeg man har analysert nok. Men det er altså, vi skal ha sterk forsvar uansett. Men jeg synes det er en veldig viktig dimensjon. Og så tror jeg vi har reagert veldig feil når Russland tok Krim. Jeg tror det var veldig, veldig prematurt hvordan vi reagerte der. Og vi kommer selvfølgelig ikke ut av det, fordi at Russland kommer aldri til å forlate Krim. Og derfor må vi tenke annerledes og ikke så raskt når Russland gjør noe. Det er viktig å være venner med Russland. Det er bra. Jeg tror faktisk det er helt avgjørende at vi klarer det. Og så kan du si, Russland driver flåteøvelser nå. Ja vel, men Russland også var skeptisk til våre aktiviteter, og USAs aktiviteter i nord. Så prøv å dempe denne retorikken litt. Men jeg er likevel opptatt av at vi skal komme til 2%, og vi skal være sterkt støtte til USA. Vi har ikke noen sjans uten USA. Men også USA har interesse, som sagt, å være i nord. Det er ikke sånn at det er bare vi som har interesse. USA har egen interesse å være i nord. Og de ville vært der uansett om vi hadde brukt 1,5%, så ville også USA vært interesse å være i nord. Men jeg skjønner USAs nå utålmodighet. Og Trump kan jo plutselig finne på å gjøre noe som er helt uberegnelig, nemlig at han kan finne på å sette hele alliansen i spill. Og du hører også Jens Stoltenberg, som aldri har vært så haukete som han er nå. Og det er fordi at han rett og slett har signaler om at USA kan faktisk gjøre noe, selv om det har foreløpig bare vært ord. Og jeg tror det er også grunnen til at ambassadøren, amerikansk ambassadøren, er så tydelig nå. Det er fordi at han har press hjemmefra, at dette er alvor. Jeg skal også ha møte med den amerikanske ambassadøren snart, og det er tydelig at dette er alvor, det er signaler han har fått, dette er ikke bare teori eller bare ord, det er faktisk noe som faktisk skjer. Men da går jeg til forsvarsministeren som skal sitte og forhandle dette budsjettet. Da må du si fra til Siv, skal jeg også gjøre det? Så vi får de penger. Men det er jo det som er litt av problemet, da, at Tybring-Gjedde snakker og snakker, men han må jo liksom måles på sine resultater. Da. Og der har det vært ganske dårlig. Og sammenlignet med andre NATO-land så er det for dårlig, og det er et feil signal at vi dumper i NATO-klassen. Så det synes jeg er liksom å føre folk bak øra og late som du er i opposisjon når dere har sittet i regjeringsposisjon i 6 år, så har det hatt ganske god tid. Og hvis du ikke har fått gjennomslag hos Siv Jensen før, så er det litt vanskelig til å tro at du får det de siste 2 årene. Så må jeg bare si en ting, at ditt standpunkt til Krim, det har du til felles med ytre høyre og ytre venstre i hele Europa. Jeg er utrolig stolt av at EU-landene har stått så sammen i den situasjonen som har oppstått. Altså at Europas grenser blir endret og forsøkt endret ved hjelp av militærmakt. Der må vi som naboland til Russland være helt klokkeklare. Og jeg mener at det er et veldig stort problem for denne regjeringen at det er sprik på dette. For forholdet til Russland, der mener jeg at vi har all interesse å stå sammen på tvers av partier. Jeg er enig om dialog. Jeg mener vi skal ha mer politisk samarbeid. For vi har interesse av, egeninteresse av, høye nord, lav spenning. Men å lefle med folkeretten og godta at en stormakt tar seg til rette og endrer Europas grenser og vil det ved hjelp av militærmakt, det jeg mener at vi skal være klokkeklare, krystallklare. Det kan vi ikke kompromisse med. Bakke Jensen? Ja, jeg er helt enig med deg, Anniken. Men jeg tror ikke du skal si at det er
forskjellige meninger mellom partiene. Det Christian Tybring-Gjedde forfekter her, var ikke FRP sitt syn i saken. Det er, ja, jeg kan jo diskutere, for Carl I. Hagen har vel sagt det samme. Og, ja, men da dette blir for dumt. Altså, jeg forholder meg til partiledelsen. Ja, du holder ikke en utenrikspolitisk talsmann, altså. Nei, jeg, men jeg, altså, det er et viktig spørsmål der jeg forholder meg til partiledelsen. Nei, men et litt øyeblikk, fordi at du har da nå innført sanksjoner mot Russland, mm-hmm. som du aldri kommer til å komme ut av, for du kommer aldri til å forlate Krim. Det kan du slå fast også. Du ikke så naiv at du tror at Russland nå sier at det nå blir så mye sanksjoner, at nå trekker vi ut av Krim. Det kommer ikke til å skje. Det som er viktig nå er å få løst Øst-Ukraina, og få ja. Den konflikten løst, og derfor er det viktig at men, Ukraina og Russland finner en løsning på den konflikten. Ja. Krim, altså innbyggerne i Krim, ønsker å være en del av Russland. Det ikke sånn at det vepnet opprør mot, altså, mot Russland på Krim. 90% av befolkningen på Krim ønsker å være en del av Russland. Ja. Så la oss legge den til side. Jeg bare gjentar at jeg forholder meg til partilederen. Det interessant. Det. Ja, det interessant. Men, da tar vi Navarsete, og så det Matlari, og så det Huitfeldt etterpå. Det veldig interessant å høre regjeringspartiet sitt og diskutere seg imellom, det får de ta på kammerset, gutter. Men det er jo også slik at vårt forhold til, til Russland kan bli stresset av andre ting enn det som blir tatt opp her. Jeg synes vi skal ikke gå for lenger inn på det som var sagt. Det ikke så ofte jeg skal skryte av EU, det gjør jeg sjelden, men akkurat når det gjelder denne saken, så jeg veldig enig med mine sidekvinner. Det er flott at Europa står sammen om folkeretten, og det må vi fortsette å gjøre. Så, men så synes jeg vi kanskje skal legge den delen død, for det har ikke så mye med dagens debatt å gjøre. Det handler mer om hvordan vi skal agere i forhold til det som NATO er mest opptikken av når det gjelder Norge, og det er nordområdet. Vi er NATO i nord, blir det gjentatt svært ofte. Og det er vi, og USA er opptikken av de leveransene som Norge kan gi, og som Norge har gitt på en veldig god måte, både, ikke minst gjennom Orion og det som har skjedd der oppe fra Andøya, men også andre kapasiteter selvfølgelig, som vi har gjort en kjempejobb inn mot NATO på. Og så sliter jeg nå, per i dag, er det P8 fly på Andøya som flyr sørover, faktisk, fordi at det er øvinger, eller Russland har vært i Østersjøen. Kanadisk fly. Ja, og det, så, det, det at USA kommer inn og overtaker en del av det som vi selv skulle ha kapasitet til å gjøre, det er bekymringsfullt. Det er ikke bekymringsfullt at de kommer til å øve og trene. Det er bra. Men, som forsvarssjefen skrev i sin FMR, altså sin, den som kom med sist før forrige landdel, inneværende langtidsplan, så skrev han det. Han advarte regjeringen og skrev at det eneste som kan erstatte norske soldater, det er allierte soldater på norsk jord. Det var lite debattert når vi diskuterte langtidsplan, for det var vel ingen som så det før seg, men vi ser det jo før oss, og vi ser også at det er mer øvinger i Finnmark, nærere Russland. Vi vet at det er ubåter med missiler som kan nå Moskva ganske kjapt, som trafikerer utenfor kysten, og det provoserer vår nabo. Helt siden 2. verdenskrig har Norge hatt en politikk, en basepolitikk, som har sagt at vi ikke skal provosere. Men, vi skal avskrekke. Jo, men poenget er dette er NATO. Ja. Dette handler om NATO og vårt forhold til USA. Men er ikke egentlig NATO-strategi en avskrekningsstrategi? Jo, den er det, men Norges sin strategi må være den han har vært, nemlig avskrekking og dialog. Vi må også ha dialog. Og, det, og derfor så må vi være litt mer tilbakeholdende med å late andre komme inn og gjøre det norske soldater skal gjøre, for det er ikke samme, det har ikke samme effekt at USA sine soldater går ned grensen som at det norske soldater gjør, og derfor må vi styrke det norske forsvaret sånn at vi selv kan ta de oppgavene og sikre våre nordområder som er så viktig. Jeg må sortere ut her litt. Matlari først, og så altså regjeringens syn på krimannekteringen er jo 100% samstemt, regjeringens syn. Så vi må ikke rote oss bort i og diskutere om det er sant eller ei. USA er de som ledet an i både avskrekkingsregime i Baltikum, som før ble vedtatt i NATO, og i sanksjonsregime som ble pålagt EU. Det var ikke EU som fant på det selv, det var USA under Obama. Det bare viser hvor viktig vestlig enhet er, og hvor mye USA leder. Og når det gjelder avskrekking, så er jo norsk basepolitikk, det er jo en politikk som ikke inneholder akkurat de samme
empiriske delene til enhver tid. Det kommer an på sikkerhetsbildet, men det er jo en klar basepolitikk som ikke er brutt ved at man har noen US Marines på Værnes. Altså det er jo, Norge observerer jo en forsiktighet overfor Russland når det gjelder øvingsmønster i Finnmark for eksempel. Norge har jo er veldig opptatt av varsleøvelser og så videre. Så når du sier her at man liksom provoserer Russland, hva er din kommentar til disse øvelsene som begynner i morgen? Er det ikke Russland som provoserer Norge? Er ikke bildet helt annerledes enn det du beskriver? Jo, men hva ligger... altså, alle sier at Jeppe drikker, men ingen sier hvorfor, og det er litt det samme her. Og det er det Tormod Heier har skrevet en bok som handler om Norge blir farligere. Og Brånen i Klassekampen, det hadde en veldig god artikkel, jeg tok han faktisk med, men jeg skal ikke lese høyt over den. Nei, men den boka tror jeg mange kunne tenkt burde lese, for der tek han opp i seg akkurat det som jeg og har vært opptikken av veldig lenge, hvordan vi agerer og hvordan vi lett andre, da leser egentlig USA, agerer i nord. Og det har forandret seg, og det er ikke sånn at vi bare er på Værnesfrø, vi er faktisk lenger nord med US Marines nå enn på Værnes. Og det er de tingene der, og dess mer vi provoserer med det, dess nærere vil Russland komme for å provosere oss. Og derfor, nå har alle bedt om det. Ja, for det kunne hatt Russland lenger til havs. Vet du at jeg må være litt rettferdig her, altså Huitfeldt først. Altså det er... en veldig stor grad av asymmetri hvis vi ser på det som er på den norske siden av grensen i nord og hva som er på russisk side. Det er enorme forskjeller. Jeg tror de må bare slå det fast. Og det andre er at det som er viktig er at norsk tilstedeværelse i nord bidrar til mindre spenning. Hvorfor det? Hvis vi får moderne, og når vi får moderne overvåkningsfly, som en del partier var imot, ville utsette kjøpet, så kan vi gjøre jobben selv. Det bidrar til mindre spenning enn at våre allierte gjør det for oss. Og det andre er altså herrens folk i nord. Jeg er for at vi øver sammen med US Marines. Men jeg mener at det blir et galt signal når vi samtidig tar ned stående styrker i indre Troms. Da blir balansen vippes i feil retning. Så jeg mener større tilstedeværelse med stående styrke i indre Troms, og si nei til å ta ned den, slik forsvarsministeren ønsker, det er det jeg er motstander av. Så norsk tilstedeværelse, det bidrar til mindre behov for alliert aktivitet, at vi faktisk gjør jobben vår selv. Bakke Jensen, er vi livende redde for å provosere russerne? Nei, vi ser det, finner det ikke nødvendig å provosere Russland. Vi har en veldig tydelig politikk på det her området. Altså, for det første så er alliert trening og øving, alliert tilstedeværelse sammen med våre styrker, det er noe vi har vedtatt i langtidsplan, det er en god måte å bygge avskrekking på balanse på. Så er vi tydelige overfor Russland når vi øver. Vi forteller hvor vi øver, vi forteller hvor vi skal øve. Vi er åpen om de selvpålagte begrensningene vi gjør i forhold til hvor vi øver og hvordan vi øver. Vi er åpen om at vi har en dialog med våre allierte om at lengt nord, lengt øst er det vi som flyr og har oversikten. Vi har i årevis, det er ikke nytt at det er 3P8 på Andøya, vi har i årevis hatt allierte som er her og flyr under øvelser. Vi er tydelige på at vi har selvpålagte begrensninger av respekt for naboen i øst. Og så har vi lov å si til Russland når de øver lengre vest, lengre sør, nærmere kysten vår, at det her misliker vi. Vi mener de også kunne ha respektert naboen såpass. De har hav i massevis. Men vi blir ikke aggressiv, og vi provoserer ikke med det. Vi er tydelige på hva vi gjør, hvorfor vi gjør det, og så gir vi beskjed til Russland om at det her dere gjør nå, det er faktisk unødvendig. Men Tybring-Gjedde, er den russiske øvelsen en provokasjon, eller mener vi at det er helt ålreit at russerne øver atomkrig utenfor, like utenfor vår dørterskel? Jeg tror det er litt høna og egget her, faktisk. Jeg nekter å ta det på en, som en direkte provokasjon. Jeg tror ikke at de neste øyeblikk skal komme lenger. Det kan godt ta det som en signal at vi skal ruste opp vårt eget forsvar. Det kan vi godt gjøre, men jeg nekter å akseptere det. Jeg mener at vi trenger en dialog mot Russland. Jeg trenger at vi trenger en avspenning mot Russland i stedet for å bygge opp denne illusjonen som på en måte, man skal ha Russland som fiende. Det er ikke sånn det er lenger. Det er ikke Sovjetunionen. Det er et annet land. Jeg tror faktisk at det kan gå an å få en dialog med Russland, og om det er regjeringens politikk eller ikke, så står jeg i hvert fall og representerer det jeg mener er viktig, og jeg kan godt gjenta hva Siv Jensen sier, men altså, jeg er ikke Siv Jensen, jeg er Christian Tybring-Gjedde som utenrikspolitisk talsmann, og jeg har også lest litt
Og jeg tror faktisk at, at det er unødvendig å gjøre som, som vi gjør nå, ved å hele tiden snakke om Russland som en fiende. Jeg tror det er bedre å starte på dialog, og det er også ikke, jeg er ikke alene om det i Norge til å mene det faktisk. Det er ganske mange som, som er enige med på det. Og det er ikke sånn at ikke vi ikke er til stede noen steder. Vi er til stede i Litauen, vi er til stede i Mali, i Bosnia-Herzegovina, Kosovo, Midtøsten, Egypt, Sør-Sudan, Afghanistan. Så norske forsvaret er til stede rundt omkring. Altså vi har ikke store styrker, men vi er til stede rundt omkring. Så det er ikke sånn det virker nesten som at vi ikke har, har en, at vi ikke bruker penger på forsvaret, at vi ikke har noen ting. Jo, vi har noen styrker i andre land og andre steder for å avvepne og for å, av, for å av, lage avspenning i områder. Det er også noe som USA har ønsket. Så, så det er ikke, vi er ikke helt alene om vi, vi støtter opp under mange av det USA ønsker og mange av de tingene de gjør. Og så må vi huske at vi har en ekstremt stor anskaffelse fra USA. Så de har jo også, det er et nært forhold mellom Norge og USA, i, også på handelssiden. Så, vi, så det, man kan ikke sette dette helt sånn 2%. Man er ikke sikker hva man skal bruke det til, men vi skal ha 2%, liksom, og så er det et bra forsvar. Nei, vi må se et bredere perspektiv. Sikkerhetspolitisk, forsvarspolitisk, gradvis, og hvordan forholdet er til USA på andre områder også. Dette er jo, dette er bredt. Vi har en spesiell president i USA nå som kan finne på å gjøre ting som ikke vi klarer helt å være forberedt på. Men han kommer heller ikke til å sitte evig. Og jeg tror at NATO-alliansen er sterk som den er, men at vi skal være litt forsiktige med å utvide den enda mer nå, for at det blir veldig store forskjeller og, innad i NATO med 30 land. Skal vi få 40 land? Det er jo 3 land som ønsker å bli medlem nå, i tillegg. Altså, hvor slutter dette? Det tror jeg kan bli vanskelig hvis vi skal kjempe sammen i en eventuell konflikt. Forsvarsminister først. Ja, for at jeg er litt redd for at det skal sette igjen et inntrykk av at vi ikke har kommunikasjon med Russland. Det er helt feil. Vi kommuniserer med naboen vår på mange områder. Vi samarbeider med naboen vår på veldig mange områder, og vi samarbeider veldig godt. Vi har gjennomtatt embedssamtale. Du må snakke på den måten du snakker da. Jo, rett og slett for at akkurat den øvelsen som, som foregår utenfor, der har vi lov å gi beskjed om at det her misliker vi. Det er unødvendig, og det misliker vi. Men så er det jo sånn at det er jo ikke eneste dialogen vi har. Det er en stor nabo som vi forholder oss til på veldig mange, veldig mange områder, og som vi samarbeider veldig godt med på veldig mange områder. Altså, jeg tror det er veldig galt å si at enten så driver du med oppbygging av forsvar i nord, eller så har du dialog. Det er tvert imot sånn at når vi styrker forsvar i nord, og skruer opp der, så er det enda mer behov for å styrke den politiske dialogen til konkrete samarbeid på andre områder. Og jeg synes det er bra at regjeringen endelig kom til at man skulle invitere den russiske utenriksministeren til Kirkenes for å feire frigjøringen 75 år etter. Så jeg, og jeg synes også Anniken, at man, det hadde vært en fordel om det hadde vært mer politisk kontakt. Anniken Huitfeldt, jeg heter Frank Bakke Jensen, jeg er finnmarking, jeg har vært politiker i 20 år, jeg kjenner mitt forhold til Russland. Det eneste jeg har gitt uttrykk for, det er at det er forskjell på sanksjonsregimen og det å invitere i en offisiell invitasjon til Russland når det gjelder frigjøringsjubileet. De to sakene skal holdes fra hverandre. At klassekampen ikke evner å forstå dualiteten i en finnmark sin sitt forhold til Russland, det er helt i orden. Men du har vært med så lenge at du skjønner det. Ja, jeg skjønner det veldig godt. Flott. Da synes jeg heller du burde sette pris på at jeg var så musikalsk at jeg skilte de to. Jo, men jeg synes det kom feil signaler ut i starten på den saken, og det er noe som både Jonas Gahr Støre og jeg har understreket. Fordi at vi skal i en situasjon, når spenningen øker, være ekstra nøye på at vi bruker de anledningene vi har til å styrke samarbeidet. Og jeg mener også at det hadde vært en fordel om regjeringen hadde vært mer til stede. Og jeg husker første gang etter Krim at man sendte en norsk statsråd til Russland. Det var fiskeriminister Per Sandberg, og han sa da at han skulle reise til Russland, men legge lokk på det det var politisk uenighet om. Det er på en måte det verste. Jeg er for at norske statsråder drar til Russland, men jeg vil at vi ikke skal legge lokk på det vi er uenige om. Så her har vi nok vært noe uenige, og jeg mener at vi burde hatt mer politisk dialog med Russland i den aktuelle situasjonen som vi er i. Per Sandberg må du gjerne diskutere både tykt og tykt, og opp og ned, helt i orden for meg. Men det eksempelet du bruker i forhold til invitasjonen til frigjøringsjubileet, det arresterer deg på, for det var faktisk ikke sånn. Nei, det var viktig å poengtere at frigjøringsjubileet er viktig, en offisiell invitasjon til russiske myndigheter, det kommer, uavhengig av sanksjonene og de folkerettslige bruddene i Ukraina, og det var det som var det viktige poenget. Ja, nå utvikler dette seg til en debatt om Norge sitt forhold til Russland og ikke Norge sitt forhold til NATO. Så jeg tror kanskje vi skal switche over igjen på NATO.
Og jeg jo sant med medisinen igjen på at det veldig viktig at vi har at vi solide i vårt oppsett på forsvaret i nord. Men det jo ikke den vegen regjeringen har tatt oss nå. Tybring-Gjedde sa i dag at vi må komme med forsiktig opptrapping, men i går snakket han om at hvis han fikk det som han ville, så skulle du ha 800 milliarder på et fond å bruke altså, til forsvar av oljefondet. Så det varierer jo litt hva Tybring-Gjedde mener han skal gjøre. Men 2% er et tall, men når langtidsplanen er vedtaken, så vet dere samtidig at du skulle at herren i nord mistet sine dedikerte helikopter. Vi har ikke dedikert helikopter til sjøforsvaret, altså til hverken kystvakta eller til fregattene våre. De kan ikke gjøre jobben sin, fordi de har ikke helikopter, og da kan de rett og slett ikke gjøre jobben sin. Andre bataljon skulle bli en tilkallingsbataljon. Jeg håper vi kan greie for å endre på det i det som nå skal skje videre fremover. Det var ikke noe styrking av forsvar i nord. Det er spinkelt. I tillegg til å ha busettene, som heller ikke denne regjeringen akkurat stimulerer med sin sentraliseringspolitikk, så er jo det å ha et sterkt forsvar i nord det viktigste vi gjør. Vi må være til stades der. Og vi er altså NATO i nord. Men denne regjeringen har svekket det betydelig. Stridsvogner er lagt på is. HV-kampsystemet til herren, det eksisterer ikke. Altså, vi kan ramme seg opp, så er det ikke noe problem å finne gode og viktige prosjekter å bruke pengene til, men så er det da slik at disse prosjekter, som alle andre prosjekter i forsvaret, og ofte ellers også i offentlig sektor, tar veldig lang tid. Når det gjelder stridsvogner, kunne vi ha gått sammen med Tyskland, Danmark, Ungarn og flere allierte nå, og stiget på bestillingslista, kjøpt hyllevare. Ikke gjort det samme som når vi kjøpte helikopter som var så spesialisert at det fortsatt ikke kom på vingen som skulle være da til fregattene våre. Og vi må gå over til å bruke mer hyllevare, og bruke det som våre allierte bruker. Og det mange grunner til det, ikke minst at vi bruker det samme som våre naboland, selv om det ikke er med i NATO, men likevel er samarbeidet veldig godt med NATO-land, fordi at vi kommer til å trenge og tettere samarbeid når vi skal møtes i ulike sammenhenger, både på øving og i strid. Og når det gjelder økonomien, så har jeg et alternativ til Tybring-Gjedde. Det begynner med lenge siden nå, men det var samførselministeren engang. Da hadde vi en opptrappingsplan, og Senterpartiet foreslo en opptrappingsplan for forsvaret som de stemte ned. Da var det faktisk opptrapping på sånn i halvandet og faktisk opp til 2 milliarder, og vi innfridde det. Fordi at vi bestemte at dette skal skje for det er nødvendig for landet vårt. For det var så utpint på samferdsel, at da må vi få til et løft, og det gjorde vi på 45%. Nå hører du som en som holder appell på Senterpartiets stand et eller annet sted oppe i nord, men altså, dette er en debatt, så alle må få lov til å snakke i hvert fall. Og i din alternativ budsjett, du kan jo føre opp stridsvogner og alt du ønsker, du, i Senterpartiets alternativ budsjett, du kan jo føre opp 15 milliarder kroner mer. Vi har gjort det med, du har 15 milliarder mer, så du har 2%, ja, men da har du ordnet det da. Stridsvogner inn i vårt alternativ budsjett. Ja, ok, men da har på 2%, så det er bra med Senterpartiet. Da ser vi da, og Arbeiderpartiet her. Jeg har ikke sett de 2% på noen alternative statsbudsjetter, men hvis det er klart det, så synes jeg det er veldig flott. Ja, det kunne jo stemt for stridsvogner da, at vi hadde helikopteret her. Du har fått mulighet til det. Det har vært fremmet i Stortinget. Du har stemt det ned. Ja, og stridsvogner er først så finnes ikke hyllevarer, uansett hvor du tror at det finnes hyllevarer, at du kan gå og kjøpe en stridsvogn som hyllevare. Da burde du gå inn og lete litt, grann, altså, for dette her er jo helt bare tull. Det blir veldig i Tyskland og blir levert fortløpende. Og Tyskland ga i til og med et tilbud at vi kunne få deres, noe av deres som de produserte før, og de kunne komme senere inn i rekka for at Norge kunne få anledning å bli på den produksjonen. Vi kommer ikke her og sier at ikke det er en kalle hyllevare, det er kanskje litt dumt. Selvfølgelig er det en sterk utvikling. Dette blir jo veldig detaljert diskusjon om hva vi skal ha. Det blir for dumt. Det blir en veldig dum diskusjon. Men poenget er at ingen her er ekspert på stridsvogner. Det jeg lurer på, det hjelper jo ikke hvis vi ikke får penger. Vi må jo ha penger. Det var det som var mitt poeng, at vi trenger penger. Ja, og det er også vårt poeng, at vi må være villige til å betale for dette her. Men det er jo et tankekors altså når vi snakker om disse 2%, og vi er inne da tredje året i en ny langtid, eller en ny periode da, så er det jo et tankekors at vi er kommet dit at vi er både underdimensionert
noe forsvarssjefen gjør helt klart uttrykk for, og at vi underfinansiert, altså begge deler, både underfinansiert og underdimensionert. Og det har jo vært det som mer eller mindre har ridd forsvaret som en mare gjennom mange, mange, mange år, og dette har vært påpekt av dere politikere. Men hva grunnen til at vi igjen har havnet i en sånn situasjon? Det rett og slett for liten vilje blant politikerne til å velge penger, til å bevilge penger til forsvaret? Det det som det grunnleggende problem vi har her i Norge? Ja. Bakke Jensen. Nei, altså, når forsvarssjefen påpeker at vi er underfinansiert nå, så peker han jo på at aktiviteten større enn forutsatt i 2016. Han har altså planlagt. Ja. Aktiviteten høyere. Sikkerhetssituasjonen gjør at vi flyr og seiler med mer aktive landstyrker enn det vi planla i 2016. Og så har vi sagt at okay, da tar vi høyde for det. I mandatet til det fagmilitære rådet så har han fått beskjed om å ta utgangspunkt i den langtidsplanen der vi er nå. Så skal han legge på de ekstra kostnadene han, FFI har regnet seg frem til for den økte aktiviteten. Så skal han legge på de ekstra kostnadene som ligger i at vi har mistet en fregatt. Og så er det bunnplanken for det arbeidet han skal starte. Og da den bunnplanken rundt regnet 170 milliarder over en 16-årsperiode. Ja. Det riktig? Jo, altså men det der han skal begynne når han skal gi det fagmilitære rådet. Og så er det jo den politiske prosessen med langtidsplanen som er bestemmende for hva vi skal gjøre fremover, hvordan vi skal finansiere. Ja, altså, fordi at jeg litt opptatt av akkurat den politiske prosessen og hvor raskt vi kommer til disse 2%-ene. Fordi regjeringspartiet har jo, altså Høyre har jo vedtatt på sitt landsmøte nå i våres at man skal gå inn for 2% av bruttonasjonalprodukt, og det innen 2024. Jo, men hør nå her. Altså, premiss, vi har lagt en bunnplanke til premisset, og så også premisset for neste langtidsplan at vi skal bevege oss mot å bruke 2% av BNP i 2024. Ja, men det står vel ikke i mandatet, statsråd? Det er et uttalt premiss fra regjeringen, og det er en skriftlig forpliktelse vi også har gitt over for nå. Ja, for i mandatet er det ikke noe fastsatt noe tidspunkt for når 2%-målet skal oppfylles. Nei, men det som står i mandatet er at forsvarssjefen han skal komme med et fagmilitært råd, og så skal han også bygge det opp sånn at det eskaleres fremover. Rett og slett, for det første så er BNP et bevegelig mål. Vi vet også at handlingsrom i et statsbudsjett, det er ting som kan endre seg, og vi vil ikke komme i en situasjon der vi har lagt en langtidsplan og noen forutsetninger, og så skjer det et eller annet som gjør at vi plutselig mangler penger, og så dette som et kort. Ja, det skjønner jeg, men forsvarssjefen må jo ha et helt konkret mandat med hensyn til når disse 2%-ene skal være oppfylt. Hvorfor må han det? Er det i 2024, 2026, 2028? Hvorfor må han det? Hva da? Hvorfor må han det? For å planlegge. Ja, men han premisser det at vi skal bevege oss ytterligere mot å bruke 2% av bruttonasjonalprodukt i 2024. Det tallet er et bevegelig tall. Du kan ikke fortelle hva 2% av BNP er i 2024. Sånn at han har det å strekke seg etter, han har den banen å strekke seg etter, og så skal han komme med et fagmilitært råd som skal ta opp i seg den kunnskapen vi har med de forskjellige scenarioene vi ser for kriger, og så skal han jobbe på den der. Og så skal vi løse selve planen i det politiske arbeidet med langtidsplanen som vi skal levere til Stortinget. Jeg skjønner ikke noe av dette her, fordi at det er klart at det er mulig å estimere hvor høyt 2% er. Det er klart det er mulig. Ja, det har jo altså, vi gjør jo det når det gjelder bistand, når vi har nådd den 1%. Men er det mulig å estimere hvor mye det er? Jeg kan ikke si nå, men det er klart at når vi lagde en avtale med dere, på store investeringer, så sa jo Forsvarsdepartementet at uansett så ville andelen til forsvar øke. Det var noe som dere hadde beregnet da. Med de prognosene som lå fra Statistisk sentralbyrå da. Nei. Jo. Ikke det. Jo. Skal jeg si hvorfor? Dette blir veldig nølete altså. Ja, det som er poenget er. Nå er det min tur. Det som var poenget som dere gjorde da, og dette er litt nølete. Men det som var grunnen til at dere sa at uansett ville andelen til forsvar øke, det var at dere hadde ikke lagt inn vekst i BNP. Og det gjør dere når dere legger frem statsbudsjett. Det gjør dere når dere legger frem revidert budsjett. Så dere omskrev tallene. Nei, og skal du estimere hvor stor BNP øker, hvor mye 2% er, så må du legge inn at det er en vekst i BNP. Så det mener jeg er enkelt å regne ut, og man kan lage estimater, og det du sier det er å forklare seg bort fra det som er realiteten her. Nei, Anniken, hør nå her. Vi har sagt at det ligger en kurve for økonomisk vekst, men du vet ikke hva BNP er i 2024, jeg vet ikke det.
Da vet jeg heller ikke hva 2% er, men der ligger en kurve for økonomisk vekst som forsvarssjefen hensyn tar, og så går han en gang og leverer et fagmilitært råd. Men det vil jo alltid være masse usikkerhetsmomenter, og det er dollarkurs, og det er alt mulig rart, ikke sant? Men dette er jo bare en ansvarsfraskrivelse for å ikke levere konkrete planer for forsvarsministerens side. Det Anniken Huitfeldt er tøv. Ja, men det ikke sånn at jo mer du hever stemmen, jo mer rett får du. Nei, men det allikevel så det sånn at selv om jeg visker det, selv om jeg visker det, så det tøv. Men altså, hør her, altså dette tallet 2024, det jo ikke tatt ut av luften. Altså det er en størrelse, det et begrep, det ligger en forpliktelse i det. Og da jo spørsmålet, ikke sant, hva kan vi forvente oss fremover? Altså, når oppfyller vi krav om 2%? Eller, jeg kan til og med spørre, kommer vi noen gang til å oppfylle det kravet? Ja, men hør nå, vi har sagt, og det her premisset ligger klart. Vi skal bevege oss ytterligere mot å bruke 2% av bruttonasjonalprodukt i 2024. Det er en lovnad vi har gitt til NATO, og det er en lovnad vi har gitt offentlig her. Så har forsvarssjefen fått det som en del av premisset i det arbeidet han skal gjøre. Ja. Hvis vi ikke ville oppfylt det, så hadde vi jo satt et tak, økonomisk tak, i mandatet hans. Det ikke der. Vi har satt en bunnplattform. Her utgangspunktet for det arbeidet du skal starte med. Der har vi tatt opp i oss at vi i en langtidsplan nå, som på grunn av den økte aktiviteten har vi fått økonomiske utfordringer. Det dokumentert av FFI. De legger vi på. Så har vi mest en fregatt. Det gir oss noen kostnader. Det legger vi på. Og så sier vi, her starter du forsvarssjef med det fagmilitære. Men da er du cirka, altså hvis du skal beholde dagens struktur, så er det på en økning i finansieringen på cirka 170 milliarder. Det stemmer, bare sånn for å få fastslått. Ikke sant? Det minimum. Ja. Og da vi ikke der at vi kan du si, tilfredsstille NATOs krav, vi det? Nei, men hør nå på nytt igjen. Jeg sier at det er bunn. Det er bunnplanken. Og så skal han komme med det fagmilitære rådet, han skal altså ha økning på det. Han skal komme med fagmilitært råd som gjør at vi bruker mer penger. Men han kommer med et konkret forslag på 2%. Det kan jo hende han kommer med. Det kan jo vite det nå. Men det kan jo hende han kommer med. Han er jo ferdig med utredningen. Ikke avbryt meg når du spør meg om det. Unnskyld meg. Han kan jo komme med et konkret forslag som er på 2,3% etter prognosen. Eller han kan komme med et som er 1,8% etter prognosen. Det er jo ikke det som er det store poenget her. Poenget er at vi har lagt en økonomisk bunnplanke. Der skal det fagmilitære rådet begynne. Vi har sagt at vi skal fortsette å øke forsvarsbudsjettene. Vi skal fortsette å styrke forsvaret. Da begynner vi altså med det vi vet at vi må ha. Og så kommer han med et fagmilitært råd som man bygger på det. Og om man ender på 2,1 eller 2,3 eller 1,8 eller om man kommer med flere alternativ, det vil jo være det lureste all den tid vi også har bedt om at ting skal være skalerbart, for at da kan vi ta høyde for økonomiske usikkerhet i fremtiden. Men det er det som er den viktige delen av det fagmilitære rådet. Han skal altså beskrive et godt forsvar for oss i fremtiden, så skal vi ha en politisk prosess der vi leverer en langtidsplan i Stortinget til vår. Jeg vet ikke hvor man skal begynne her, for jeg tror ikke du burde prøve deg som revisor i hvert fall. Det blir veldig vanskelig å følge. Men det er klart at det er veldig krevende i forsvaret, for det du egentlig spør, du får et fagmilitært råd, og du får forsvarssjefen til å si hva han trenger. Ikke sant? Det er det som er utgangspunktet. Men hvis du hadde gått til en annen etatsjef og sagt, hvor mye trenger du? Hvis du går til NAV-sjefen og sier, hvor mye trenger du egentlig? Ikke sant? Så får du et stort behov for at behovet alltid være større enn du har budsjett for. Så det kan ikke være sånn at forsvarssjefen kommer nå, og så skal du følge opp det akkurat som forsvarssjefen foreslår, for det er behov for. Hvis du gjør det, da kommer du opp i situasjonen som du sier, Frank, nemlig at du kan få 2,3% kostnad, og så sier du at det er vi ikke i nærheten av, og så kan hele tiden si vi skulle hatt mer. Det er krevende. Men likevel så er det liksom, det er jo ingen som kommer og sier at ja, nå har jeg penger til overs, så det kan vi bruke på forsvaret. Det er ingen som gjør det. Ingen i panel her har penger til overs til å gjøre det. Og når du snakket om at Fremskrittspartiet ønsket å bruke 800 milliarder, hva kan du si? Et eller annet, hvor kom det fra liksom? Jeg sa at Fremskrittspartiet har i utgangspunktet i sitt partiprogram at vi ønsker å bygge infrastruktur og bruke penger fra Statens pensjonsfond på infrastruktur og bruke driftskostnader over statsbudsjettet. Det har vi jo ment på vei, og det har vi ment på grunnleggende infrastruktur i Norge. Så vet jeg at ikke du er enig i det, og du kan sikkert latterliggjøre det på alt du vil, men det er faktisk det som vi har programfestet, og det kunne faktisk være en god idé for hvordan du kunne fått råd til de store systemene over tid og drifte dem over forsvarsbudsjettet. Men så sier dere, det er helt uansvarlig. Vel,
fremtidens pensjoner er det du skal spare til, men vi kommer til å bruke det opp allikevel på et eller annet sted i fremtiden. Så jeg tror det viktig at vi har en infrastruktur som faktisk fungerer før vi snakker om pensjoner om 100 år. Ja. Nå må jeg ikke for langt nå, for det punkt 1, så er det fornøyelig å sitte her og høre at de som har vedtatt dagens langtidsplan sitter og krangler om hva det egentlig betyr. Punkt 2, så sier forsvarsministeren det så helt selvsagt. Selvsagt skal forsvarssjefen starte på det som er dagens nivå. Alt annet vil jo være helt merkelig, for han sier at han skal starte med det som er aktiviteten i dag, og så følger du ta inn fregatten. Så er jo helt selvsagt at det er bondnivået, men det han ikke sier, det er hvor den skal enda. Og det er jo også veldig pussig. Jeg har selv gitt ramme for langtidsplan. Det var rett nok transport. Men det er klart vi setter jo noen alternativ, ikke sant? Du har jo selvfølgelig null alternativ, og du har 20 år, du har 40% og alt etter hvor langt du vil gå. I dette tilfellet burde det jo være 2% var relatert til utifra SSB sine framskrivinger. Men det vil altså ikke ministeren si, og det betyr at det ikke er sett noe sånn. Og da kan den jo enda med at den ikke nærmer seg 2% egentlig. Bak Jensen. Ja, men jeg sa også at det militær, fagmilitære rådet, det skal leveres skalerbart. Sant? Ja. Ja. Og det kan gå til at forsvarssjefen leverer en modell som ender opp på 2,3% av BNP etter prognosene. Det vet jeg ikke, men det skal også være skalerbart, og så er det en politisk jobb å jobbe frem med langtidsplanen og se hva vi leverer til Stortinget. Da blir det på en måte opp til politikerne da, å velge. Ja, hvis det overrasker noen, så det heter å prioritere, og det er i utgangspunktet en del av hverdagen, selv om det kanskje ikke høres sånn ut når vi sitter her. Det blir jo interessant. Da er vi, det blir jo veldig spennende, for på torsdag så har vi invitert forsvarssjefen, og vi håper jo at han vil si litt om sitt fagmilitære råd da. Og dette på sløret, det har vi i hvert fall fått et lite løft om, så får vi se hva han sier. Det blir veldig interessant, så jeg håper at dere kommer dit også. Hvis det er plass på Madame Reiersen, da, til alle dere som er her nå. Men, vi er i ferd med å ta og lande, for å si det sånn. Jeg vil gjerne da at Matlari, som begynte, avslutter. Kort, skal forsøke å oppsummere det vi har pratet om her nå. På slutten. Ja, dette ble jo en diskusjon om prosentregning da, egentlig. Så jeg kan jo bare avslutte med den historien om han som ble pensjonist og hadde tjent så godt på handel, så spurte lokalavisen, ja, hvordan gjorde du det da, liksom? Jo, jeg kjøpte inn varer som kostet 1 kroner stykk og solgte den for 2 kroner stykk. Og med den ene prosenten har jeg greid meg ganske bra. Ja, det er bra. Ja. Ja, da får vi bare si til slutt at vi får regne dette, den siste kommentaren til Janne Matlari, som en oppklaring i den debatten som har vært inne i vedrørende 2%. Tusen takk alle sammen for at dere kom. Vi kommer til å legge ut dette her i form av et opptak på internett også, på nettsidene våre til Norges Forsvarsforening på Facebook. Så kan dere, håper å si, høre alt sammen en gang til, hvis dere har lyst.